Da er vi koblet på, og da foreleste jeg forrige gang, eller de to foregangene var inne i eksterne effekter, en viktig del av pristeorien, og vi begynte med køkostnadene, sånn at dere var fortrolige med hvordan vi definerer eksterne køkostnader, og internalisering av trengselsavgifter. Så jeg var innom ulykker og den eksterne effekten, de eksterne kostnader på ulykker. Og så begynte jeg med ekstern virkning nummer 3 forrige gang, og alle driver jo og skriver om dette her i hjemmeoppgaven. Så dere får jo god trening på dette emneområdet, som er et stort og viktig emne innenfor transportøkonomi. Klima, fordi at veldig mye av omstillingen i transportsektoren fremover skal drives av tiltak relatert til klimaproblemet. For som dere alle vet, så er CO2-utslippene er da den som utgjør 80% av de utslippene som driver klimaproblemet, altså 80% er CO2. Og CO2 tillegger stadig større vekt på det å drive klimaproblemet, og for nå å være oppdatert på størrelsesorden, er det sant? Samlet CO2-utslipp er per i dag ca. 35.500 tonn CO2. Hold fast på tallet, 35.500 tonn CO2. Vet dere hvor mye vi slipper ut? Da får dere først se for dere alle nullene på 35.500 millioner tonn. Vi slipper ut ca. 52. Så vi er en bitte liten del av totalen. 35.500 millioner tonn, og vi slipper ut ca. 52. For oss er det nedadgående, så vi har redusert våre utslipp. Globalt er de økende. Og så driver CO2-utslippene av fossile brensler. Der står, og merk dere, kull for 44%. Gass for 21%. Og olje for 35%. Og i oljesektoren så går det aller meste av den 35%-andelen går til transport. Sånn at mer og mer går til bensin, diesel og crude oil til shipping. Og relativt mindre til det som er fyringsolje. Så derved ender vi opp med at siden transportsektoren tar det aller meste, så er rundt regnet 30% av utslippene fra transportsektoren. Globalt er de økende. Så vet dere også, jeg gikk gjennom denne plansjen her forrige gang, og dere vet at akkurat nå så pågår klimaforhandlingene i Warszawa. Nå har de startet i forhold til det siste kulepunktet. Nå har de startet forhandlingene mot det viktige møtet i Paris, desember 2015. De har allerede startet nå i Warszawa for å forberede det. For å skulle få til forpliktende avtaler, som skal da forplikte alle land fra 2020, med siktemålene å nå 2-gradersmålene. At temperaturen
frem mot neste årtusenskifte ikke skal passere 2 grader. Det er målsettingen med klimaforhandlingene. Derved ligger tiltak innrettet mot transport inne i alle disse klimaplanene, og tiltak innenfor transportsektoren, de er en viktig del av tiltakspakken. For transportsektoren er noe av den sektoren hvor det er noen vanvittige teknologiske endringer som finner sted, over mot ny teknologi, som gradvis vil klare å redusere CO2-utslippene. Så vi slipper ikke unna. Alle transportsektorer er da sterkt berørt av det som skjer innenfor klimatiltak. Neste. Og for å gripe fatt i de faglige kriteriene, og dere skal kunne faget. Er sant? Nå er det sånn at fra faglige analyser så er det konsensus om at den siste panelrapporten, 95% sannsynlighet for at menneskeskapte utslipp påvirker klimaforløpet, og at CO2-utslippene er driveren, og derved fossile brensler. Nå sier panelet at det er lite sannsynlig at vi når 2-gradersmålet, men det er også lite sannsynlig at vi overstiger 5, og vi kan godt komme til å ligge et sted midt imellom, og i forhold til kulepunkt 3, så er det relativt dramatisk. Det peker mot at den type temperaturøkninger gir store konsekvenser, som alle seriøse analytiske rapporter nå griper fatt i som issmelting, stigende havnivå, mer tørke, mer nedbør, mer uvær, stormer og orkaner. Og så er det siste punktet som det er på en måte en dyp forståelse av, at ny teknologi vil være i stand til å gjøre veldig mye. Det er kostnadseffektivt og også gjør mye, men det er fryktelig vanskelig å vinne politisk konsensus i kampen mellom det å løse fattigdomsproblemet og det å løse klimaproblemet. Så det er en sånn trade-off mellom fossile brensler som en viktig driver på økonomisk utvikling og det å være villig til å sette i verk tiltak for å få til en omstilling mot mindre bruk av fossile brensler. Neste. Vi går rett ned til det tredje kulepunktet. Og det er et av de viktige økonomiske prinsippene. I Norge, gjennom den sikkerheten vi har på at det er vitenskapelig dokumentert med stor sannsynlighet at vi skal komme til å møte en betydelig økning i temperaturen frem mot neste århundreskifte, og at det får betydelige konsekvenser. Hva er fagøkonomenes bidrag til det? Hvis jeg spør dere, hva betyr føre-var-prinsippet? Det kan jeg spørre om til sammen. For nå doserer jeg over det. Hva betyr føre-var? Det er et faglig, og alle faglige prinsipper skal dere ha med dere. Faget, det er at når det er usikkerhet, for vi er ikke helt sikre på hvor store konsekvensene er, vi er ikke helt sikre på hvor mye temperaturen øker, men det er stor sannsynlighet for at endringene er betydelige, og så er det stor sannsynlighet at når endringene er betydelige, så er det også stor sannsynlighet for at konsekvensene er store. Da er det oppe i alle transportøkonomenes huer, så er tilnærmingen til dette problemet forsikringsprinsippet. Akkurat som vi gjør med husene våre,
kjøper du et nytt hus, så er sannsynligheten for at det skal brenne, hvis du skal leve deg et helt liv, relativt liten. Men konsekvensene hvis det brenner og du ikke forsikrer, er ganske store. Derved så betaler du en forsikring, selv om sannsynligheten er liten, fordi at konsekvensene er store. Akkurat det samme gjelder føre-var-prinsippet. Da er det å sette ut i livet kostnadseffektive tiltak for å forebygge, redusere sannsynligheten for at konsekvensene blir store, målt i temperaturøkning, ved å forebygge, forsikre seg mot, redusere sannsynligheten for verste utfall, så forsikrer du deg mot en fremtidig katastrofe, og det forsikringsprinsippet drar med seg fra økonomisk anliggende at du skal gjennomføre kostnadseffektive tiltak. Kommer tilbake til hva jeg skal mene med kostnadseffektive tiltak. Så føre-var-prinsippet er et forsikringsprinsipp når usikkerheten er til stede, akkurat som vi forsikrer husene våre, og at du da betaler for en redusert sannsynlighet ved hjelp av tiltak for å forebygge worst case. Og det skal da i en forsikringssammenheng gjøres med kostnadseffektive tiltak, som betyr at du skal velge alle de tiltakene som har lavest pris per redusert tonn CO2, alle de som koster minst per tonn CO2, og det bærer i seg det mest treffsikre virkemidlet, som er å innføre en karbonpris over hele verden. En karbonpris, det betyr å sette en pris på utslipp som er lik over hele verden. Føre var, det kan dere. Så kan dere klimaavgifter eller kvoteregulering. Det er first best. Og det prinsippet bærer i seg det neste viktige prinsippet for effektive klimatiltak. Forurenseren betaler. Det betyr at den som forårsaker utslipp, den transportkilden som forårsaker utslipp, skal betale for utslippet. Det mest treffsikre tiltaket, det er anvendelsen av forurenseren betaler, enten ved klimaavgifter eller ved å betale kvoter. Vi har aller mest i Norge på transportsektoren av klimaavgifter, som betyr at gjennom bensinavgiften så har vi rundt en krone som er klimaavgiften. På flysektoren så ville det mest nærliggende være at alle flyselskapene som da har x antall fly som flyr over hele verden, for å få utslippstillatelse, så må alle da kjøpe en kvote, som da er en omsettelig kvote, hvor de betaler for å få lov til å slippe ut CO2 gjennom det å bruke drivstoff. Og derved må de kjøpe kvotene, så vet de hvor mye drivstoff de bruker. Så må de ha akkurat nok kvoter til å dekke opp for akkurat den utslippsmengden de har. Og overstiger de den, så må de kjøpe mer. Understiger de den, bruke mindre, så kan de selge en kvote. Så kvoten er da omsettelig, kjøp og salg. Og det finnes da et stort europeisk marked hvor en kjøper og selger omsettelige kvoter. Og ca. 50% av utslippskildene i Norge er pålagt å kjøpe kvoter. Så det er to systemer som vi skal drøfte, som gjelder forurenseren betaler prinsippet, enten ved avgifter eller ved omsettelige kvoter.
Begge de tilhører forurenseren betaler som first best løsning. Og transportøkonomer skal vite forskjellen, og skal vite hvorfor den ene i noen sammenhenger har gode egenskaper i forhold til den andre. Det kommer vi til. Nei, gå tilbake en gang. Mange tiltak, står det i den første, er treffsikre. Og et treffsikkert tiltak, det er et tiltak som er billig, hvor det koster lite, og reduserer utslippene med en enhet. Innenfor transportsektoren så vil dere ofte se, når det gjelder kollektivtransport, så er det ikke alle tiltakene i kollektivtransport som fremstår som veldig treffsikre i forhold til å redusere CO2-utslippene. Men kollektivtransporten vil lett på tiltakssiden angå flere eksternaliteter. Den ene med å redusere køer. Den andre med å redusere klimautslipp. Og den tredje med å redusere den typen utslipp som angår helseproblemer i sentrale områder. Driveren for kollektivtransport er lett at kombinasjonen av alle er det som kan gi en rimelig god effekt på tiltakene. Går vi til neste. I læreboka så står det en sånn figur som går tilbake til 1995. Det fenomenet som vil gjelde fra da til nå, hvor dere vil se at flyene ligger høyere enn personbil, så ligger høyere enn buss. Fenomenet frem til i dag er i forhold til denne figuren her en halvering av utslippene på personkilometer. Det gjelder over hele linja. Flyene halveres. Bussene halveres. Og personbilene halverer utslippene. Så det sterke teknologiske endringsforløpet har da generert mye lavere utslipp i form av bruk av drivstoff per personkilometer. Som lag en halvering over hele linja. Strukturen er fortsatt den samme, med forskjellen på fly, person og buss på lange avstander. Så blir dere neste eksperter på det å vurdere konkurranseflaten mellom bil og båt. Det er det jo litt eksperter på. Da skal dere bli enda litt mer eksperter på det feltet. Denne figuren her, eller tabellen her, står i læreboka. Det er da også en relativt gammel, som da har utslipp per tonn transportert. Og de tre første er da ulike typer båter. Og den siste er vogntog, som ligger mye høyere. Det er den gamle verden. Det er den gamle verden. Her har det også skjedd en teknologisk revolusjon. Den er drevet frem både på grunn av klimafokus og av rent økonomiske forhold på å redusere drivstoffforbruket. Ute på nettet nå, på fronten, så ligger det to artikler. Som da er to artikler som handler om utslipp av ulike typer utslippskilder
fra båt og bil i konkurranse. Hvem er det som slipper ut mest, og hvem slipper ut minst? En av grunnene til at jeg har valgt å ta inn en engelsk litteratur, det er at det finnes fryktelig mye regnestykker, det finnes fryktelig mye artikler, og det finnes fryktelig mye tabeller som er laget av interessegrupper. Hvis du da er en interessegruppe i Rederiforbundet, så ser det veldig pent ut for båt i forhold til bil. Er du en interessegruppe på bil, så ser det mye penere ut for bil. Dette er tall som dere aldri skal tro på. For her regner man for å ivareta sine egne interesser, for å fortelle om den ene kilden, det ene transportmiddelet, så mye bedre enn det andre, i forhold til å bruke de tallene som ingen kontrollerer. Så brer det seg myter, og så tror en det ene eller det andre. Og da har jeg lagt ved en artikkel som er skrevet av en kollega ved høyskolen, Harald Gjelle, som har drevet på med dette i forskerverden i mange, mange år. Og så ligger det ved en annen artikkel som oppsummerer den verden i forhold til internasjonal shipping. La oss se på den ene figuren som oppdaterer hvordan ny teknologi, hvordan teknologien innenfor båtverden, bilverden, konkurrerer i forhold til hverandre på ulike typer utslipp til luft. Da blar du til den første tabellen i neste forelesning. Den. Her har dere da de ulike utslippskildene. NOx-utslipp, det er den typen utslipp som har effekter i store konsentrasjoner på helse, først og fremst gjennom ulike typer luftveissykdommer, men også indirekte har den en betydning i forhold til klima. SO2, svoveldioksid, er svovelinnholdet i drivstoffet. Det er også betydning for helse og surt nedbør. PM er partikler. Det betyr noe for helse. Og den siste, CO2, er klimadriveren, som her er CO2 per kilo tonnkilometer. Dette er en klassisk tabell som da gir grunnlag for følgende konklusjon. Hvis du begynner på den øverste, som er NOx, så vil dere se at den som belaster verden aller mest på NOx, det er ulike typer skip. Containerfeeder, relativt stor, 13 000 dødvektstonn, ligger 3 ganger en vanlig trailer. Tar du roroskip, så ligger den enda høyere. Mens hvis du har en bulk, som er et tankskip, så kommer den mye lavere per tonnkilometer, fordi at den er da med mye mer konsentrert lasterom. Så den kommer rimelig godt ut. Men der hvor du konkurrerer, det er den øverste som konkurrerer med de to nederste. Eller de to neste enderste. Containerskip og roroskip. Og på NOx så er moderne vogntog mye mer effektive enn båt. Går vi på den nederste, så har dere CO2-utslippene. Da vil dere se at
et vogntog slippe ut 0,063. Og går dere på en container, så er den 0,037. Så containeren, når det er et relativt stort containerskip, så er det mer effektivt i forhold til klimautslipp. Men ikke så mye som man ofte ser fra liksom den interesseorganiserte delen av debatten. Det er 0,063 mot 0,037. Det er den nederste stolpen på hvert. Ikke sant? Hvor vogntogene har 0,063 kilo per tonnkilometer, og container 0,037. Hva er da kjennetegnene på perspektivene fremover? På vogntog så stilles det veldig store krav etter hvert på standard. Det kommer da de kravene som er euro 4, 5 og 6, som er standardkrav på utslipp fra store vogntog. Så det er strenge krav på reguleringsregime på tunge vogntog. Og et vogntog som går på veiene er i snitt 4 år gammel. Så betyr at når kravene kommer, så blir da vogntogene veldig fort implementert med beste teknologi. Når det gjelder båt, så er kravene mye svakere, så reguleringsregimet er mye svakere. Og båtene i snitt er 15 år gamle. Så en av grunnene her til at vogntog relativt sett ikke kommer så veldig dårlig ut i forhold til container, det er at på vogntog så er det nye biler med ny teknologi, i snitt 4 år gamle. Og når den nye teknologien kommer, så slår han fort ut i redusert utslipp på vogntog. For de er raske med å skrape bilene, investere i nye. Eller de selger de gamle bilene til Polen. Sant? 4 år gamle i snitt. 15 år på containerne. Den andre grunnen til at forskjellen ikke er så stor som man ofte tror, og kan komme til å være mindre 5 år, det er at på containere og roroskip så har du en sånn dobbelt kapasitetseffekt. Fordi at vogntogene har en gjennomsnittlig kapasitetsutnyttelse på 60%. Så har båtene en gjennomsnittlig kapasitetsutnyttelse av arealet på rundt 70%. Men siden det er containere som kommer på båtene med 60% utnyttelse, og det er vogntog som kommer på roroskipene med 60% utnyttelse, så har du en multiplikativ effekt på kapasitetsutnyttelse på båter som er 60% utnyttelse på containerne gange 70 på arealet. Da er du nede i en kapasitetsutnyttelse på 42%. Så den dobbeleffekten, det gjør at båt lettere sliter med lavere kapasitetsutnyttelse, som vil være en faktor som trekker opp da CO2-utslippet per tonnkilometer, for kapasitetsutnyttelsen er en viktig del av tonnkilometerbåndet. Så konkurranseflaten er da sånn at jo større båter vi får, her bruker vi 13 000 tonn dødvekt. Jo større båter,
jo mer konkurransedyktig i klimasammenheng, jo bedre kapasitetsutnyttelse, jo mer effektiv i klimasammenheng, jo nyere båter med effektiv fremdrift, effektive skrog, energieffektive båter. Der skjer det også en stor utvikling. Jo mer konkurransedyktig på vogntog, utvikling mot større vogntog. Jo større vogntog, jo mindre utslipp per vogntog. Jo bedre kapasitetsutnyttelse fra 60 oppover, jo mindre utslipp. Og i denne figuren her så har vi også tatt med tog i forhold til gods, som dere ser er veldig lavt. Hvis det er elektrisitet, så vil togene være de som kommer veldig lavt per tonnkilometer i forhold til konkurransen på alle nivåene. På tog her så har en brukt gjennomsnittlig energimiks i EU, og der er det relativt mye kullkraft og gasskraft når du skal bruke elektrisitet. Så derved er toget nede i 0,024 på CO2. Og ligger da under vogntog og under containerbåtene og under roroskipene. Og de kombinerte båtene som tar containere og paller og stykkgods ligger et sted midt imellom roro og containerfider. Og fortsatt under vogntogene. Men det er drivere som skaper betydelige endringer innenfor alle disse ulike kategoriene. Dersom vi ser en utvikling på båt mot gass, LNG, så reduseres NOx-utslippene kraftig. Så trenden mot gassteknologi på båtene reduserer NOx-utslippene kraftig, men ikke så mye klimagassutslippene. Så selv gassdrevne fartøyer har et betydelig utslipp av klimagasser, men du reduserer NOx, og så reduserer du svovelutslippene. For det driver stort sett av bunkers som har høyt svovelinnhold. Og i neste 10-20 årsperiode så vil vi fortsette å se at disse vil komme til å gå ned. Hvorfor vil de komme til å gå ned? Nevn noen av de viktigste driverne på at den trenden vi har sett nå vil være en trend i fortsettelsen på det at godstransport vil være en av transportgrenene som har stadig fallende klimaeffekt. Oppsummer noen av de driverne. Spørsmålet mitt er, hvem vil dere trekke frem hvis dere fikk til eksamen denne tabellen? Drøft med utgangspunkt i denne oversikten de ulike transportmidlene og påvirkningen i klimasammenheng. Hvilke endringer over tid vil komme til å endre disse utslippskategoriene? Hva vil dere trekke frem da? Da er det dere. Og nå ser vi nå og fremover. Hva er forventet av store endringer? Fortsatt utvikling av ny teknologi i forhold til motor og utslipp og drivstoff?
fortsatt mer energieffektive motorer, skrog, biler i alle kategorier. Mer energieffektive videre. Utviklingen av alternative drivstoff, som både kan være gass, men som også er biodiesel, både ved innblanding og ren biodiesel til godstransport, særlig. Hvorfor er det vanskeligere å få biodiesel inn i båt? Bunkersoljen er på en måte et restprodukt, og bunkers som går inn i flåten er veldig billig. Og skal du over til biodiesel eller biodrivstoff, så er det relativt mye dyrere. Og det er relativt dyrt også i forhold til det å bygge båter som har LNG-fremdrift. Og det er også en dyrere drivstoffkilde enn bunkers. Så insentivet til økonomi er sånn at båt har en veldig høy kostnad knyttet til bunkers. Og den kostnadsøkningen ved å gå til andre typer drivstoff vil kunne være en hindring i tida fremover. Tror dere vridningen fra vogntog til mer båt vil bety mye for totalutslippene? Hvorfor ikke? For hvis da trenden hadde vært at du gradvis går til å bruke mer og mer av CO2 av gods med båt, hva er effekten i klimasammenheng? Du skal ha en ganske stor overføring fra bil til båt for at det virkelig får stor effekt. I forhold til denne tabellen her, 0,063 CO2 per tonnkilometer, og henholdsvis 0,037 og 0,053, så skal overgangen være relativt stor. Og hva er trenden per i dag? Både Europa og innenfor Norge, Norges grenser. Bil øker, vogntog øker mer enn båt. Tar relativt sett mer av nye markeder, og det har den gjort de siste 20 årene. Og det vi kan få til, det kan være en begrensning av veksten på bil, sånn at du får opp noe mer vekst på båt. Men det er lite trolig at du klarer å stoppe veksten fra vogntog helt, men du kan klare å begrense noe og klare å hente litt mer vekst over på båt relativt sett. Og i forhold til disse utslippskoeffisientene her, så er den faglige tilnærmingen at ny teknologi på alle arenaer betyr mye mer for utslippene enn det vi kan få til på vridning. Ja. Kan man også få tak i ny teknologi for å utnytte kapasitetene bedre? Det ville vært fantastisk. Så klarer en å organisere logistikken sånn at du på vogntogene får større vogntog, og i stedet for i snitt 60% kapasitetsutnyttelse, så vil en jo se at kommer du opp til 80 i klimasammenheng, så er det nesten gratis. For selv om vogntog blir litt tyngre, bruker bitte litt mer drivstoff, så kompenseres det kraftig
for volymene. Så det ville betydd mye, men hva er problemet med å få til det? Har du ikke kjørt i gang en sånn prøveprosjekt i Norge med å få større vogntog? Det er i gang med 25 meter, ja. På visse strekninger som vil gi den forbedringen når det måtte bli det generelle regelverket. Men det er relativt mye av veinettet hvor disse ikke kan gå. De kan ikke gli over på fylkesveinettet, for de tåler ikke så tunge biler. Så de må trafikere da det nettet som er bygget for å tåle så tunge store biler. Men det er nok på vei inn i Europa og Norge som standard. Så større biler, bedre utnyttelse av kapasiteten, vil bety mye. Men problemet med returlast er litt et stort problem. Så det er sterke insentiver til å øke kapasitetsutnyttelsen, men logistikken på å få til det er et forbedringspotensial, men det er mange praktiske problemer. Det samme gjelder båt. Hvis du klarer å utnytte arealet bedre, få større båter, nyere båter, og både bedre utnyttelse inni konteinerne, inni vogntogene på båtene, så er det også en sterk effekt. Så det er også et poeng i forhold til drøftingen. Hva er effektive tiltak? Jo, det å fokusere kapasitetsutnyttelsen har stor betydning også i klimasammenheng. Teknologi har stor betydning i klimasammenheng. Og driveren på teknologi, det er lett å stille standardkrav i forhold til vogntog, og stille krav i forhold til nye båter på utslipp, skråstrek, eller bruke markedet, legge avgifter som internaliserer utslippene ved det å betale for klimautslippene gjennom dieselavgifter, sånn som vi også har det i biltrafikken i dag. Da har vi hatt den lille oppdaterte runden i forhold til teknologi, i forhold til tann. Det ligger to artikler ute. Og siden Norge er en stor skipsnasjon, og for tida så er det ingen nasjon i verden som har kontrahert så mye nye fartøy som Norge. Ingen har kontrahert så mye fartøy som oss globalt. Så vi bygger oss opp som skipsfartsnasjon. Og da kan dere også vite at den internasjonale oversjøiske flåten som drøftes i den ene artikkelen som ligger ute, den råbruker bunkers olje og står da for 2,7% av CO2-utslippene. 2,7% av CO2-utslippene er da den internasjonale flåten. Og tar vi med nærskipsfarten, så er samlet sett flåten frakting av gods med oversjøisk og nærskipsfart ansvarlig for ca. 3,3% av utslippene. Det var en kongstanke under København-møtet at Norge skulle gå i bresjen for at all skipsfart, all internasjonal flytrafikk skulle betale en klimaavgift som skulle samles inn og brukes i forhold til klimatiltak i Ula. Ikke minst statsministeren vår var i førersetet på å prøve å få til det. Men det fikk ikke til.
hvor det er så mye av lobbyvirksomhet fra shipping og flyfart at den avgiften er fortsatt ikke en del av avgiftsregimet. Og da tar vi en pause.